og direkte presenteres av Masterforhandleren Nils Sørhaug AS, Saga Bygg og Sandvoll og Velde Supply. Jubileumskampen mot Odd er ferdig spilt. Det endte med 2-0-seier til FK Haugesund for en presang. Og skåringene kom som følger etter 31 minutter. En litt daff første omgang, så skåret David Atkintola på straffe etter at Bruno Leite ble felt av Odd-keeperen. I andre omgang la FK Haugesund på til 2-0 i det 59. minuttet. Ibrahima Wadji skåret på en super kontring satt i gang av Christian Grinheim. Og da, Gunnar Amundsen, er vi ganske så lette og fornøyde, for dette var fantastisk deilig. Nå grep vi mulighetene, og nå kjente vi vår besøkelsestid, og så tok vi de 3 poengene, så det er viktig for at vi nå får heng på bronsekampen. Det trengte vi, det trengte guttene, det trengte publikum, det trengte FKH og entusiasme rundt klubben. Dette var strålende. Det var akkurat dette vi trengte. Vi må snakke litt med FK Haugesunds 20. beste spiller gjennom historien nå, Tom Bonnes. Når FK Haugesund inviterer til fest, så pleier det å gå på ræva. Forventningene blir for store, og det knytter seg, og i det hele tatt, i dag gikk det veggen. Ja, heldigvis. Det var litt sånn daff første gangen der vi satt nesten og kjeder oss litt i gang, men så satt det mer fyr i etter mål, og spesielt i andre omgang, synes jeg. Da ble litt mer fartig gutter, og var det beste laget. Odd-laget var skummelt hele tiden. De hadde gjerne flere sjanser for alt jeg vet enn FK Haugesund. Mange store sjanser, men de virket som om de kunne spilt til i morgen tidlig uten å score. Ja, det var så Tormod sa. Hadde det ikke vært mål på banen, så hadde Odd vunnet kampen. Ja. Nei, men altså, de var, jeg synes de var litt for omstendelige, det må jeg få lov til å si. Men vi telte vel omtrent i samme antall sjanser. Ja, men det er klart at de klarte ikke å omsette det da, og heldigvis for oss. Ja. Og nå er det jo en særdeles hyggelig tabell her. Jeg må jo alltid utfordre kameramannen vår for å se om vi klarer oss å zoome inn her. Rosenborg spiller jo mot Lillestrøm. Der står det 0-0, og da de satt opp med 1-1 før kampen der er ferdige. Det er den eneste som ikke er ferdige nå. Rosenborg altså 54 poeng. Brann på andre med 49 poeng. Molde på tredje med 47 poeng. Molde spilte jo uavgjort i går mot Sarpsborg. Og FK Haugesund med sin seier er A-poeng med Molde. Men så tror jeg de er mål dårligere enn Molde, men det går det jo an å gjøre noe med i løpet av... Ja, vi skal jo møte de i siste kamp, stemmer ikke det? Ja, ikke siste, men er det nest siste? Det er noe sånn i hvert fall, så vi har jo mulighet til å avgjøre dette selv. Så den tabellen der, Tormod, den ser ikke dum ut for øyeblikket? Nei, det kan ta dette her, og det blir jo særdeles viktig økonomisk også, kan bli. Så det er vel kanskje det aller viktigste akkurat per i dag. Ja. Før spillere og den slags kommer inn i intervjusonen her, så skal vi ta og gå gjennom spillerbørsen. Vi skal se hvor enige dere to er, eller uenige. Helge Sandvik steppet inn for en halsskadet Per Christian Bråtveit, og det gjorde han med en slags bravur. Han gjorde ikke de store feilene i dag. Nei, og det viser seg at vi har en andre keeper, hvis vi kan kalle han det, som holder høyt nivå, og som går inn og griper muligheten når han får han. Og det er veldig betryggende for et lag å vite at det er to like gode keepere. Så Helge står en god kamp i dag. Jeg gir han en 6-er. Litt slurvete på utspillet sine i en periode der, men ellers godt gjennomført, gode inngripene og faktisk en del avgjørende redninger han også gjør. 6-er, hva sier du om Helge Sandvik? Jeg er enig, han får 6-er meg også. Han har en veldig god redning i første gang på Odd sin eneste sjanse da. Ellers så er han røff i feltet, synes jeg, der de prøver å pakke han inn i første gang i dag. Vi gjør en veldig bra gjennomført kamp, utenom litt slurv i klareringsspill og utspill og sånt, men absolutt godkjent av Helge. Kristoffer Haraldseid, han sprinter opp og ned høyre kanten i begge omgangene. Får han det til i dag, Vatsbuen? Jeg vil at han skal sprinte enda mer opp og ned. For det jeg savner med Kristoffer nå, det er at han ikke helt tror på sine egne bevegelser. Han hadde enes store målkjønner han skaper i andre omgang, er fordi du ser han er bevisst. Han har liksom en helt klar mening med det bevegelsen han gjør, og så fullfører han det han holder på med, og så skaper han innleggssituasjon som var virkelig farlig. Jeg vil ha mer av det, Kristoffer. Det er det jeg savner med spillet hans for øyeblikket. Og poengsum, sa du? Jeg ga han en 5-er. Ja, et takk opp for Kristoffer i dag. Han får 6. Jeg har savnet litt at han kommer litt mer og sånt, men i dag synes jeg han gjorde det, spesielt i andre gang.
mer ivrig, og så synes jeg han var bedre defensivt også i dag enn han har vært før. Så jeg har fortsatt litt å gå på, men jeg synes han var på rett vei i dag i hvert fall, at han får en sekser. Hvis vi da tester Harald Seid opp mot motsatt bekk, Alexander Stølås? Litt av det samme det også, synes jeg. Alexander er nok litt hakket litt bak Kristoffer i dag, synes jeg. Alexander har en uvane med at han er en ballwatcher, som vi sier, spesielt det defensive arbeidet, og spesielt disse løper som kommer på bakgrunn, skal vi si. Der har han et forbedringspotensial som av og til straffer han ganske hardt. Ellers er det greit gjennomført av Alexander. Vi er litt vant med at han durer frem og tilbake. Nå tror jeg jo at Odd var oppmerksom på han mye større grad enn Kristoffer. Og deres kant jobber veldig hardt hjem, så han lukker det rommet som er vant at Alexander bruker mye. Så jeg ga Alexander en femmer i dag. Hva sier du om Stølås sin innsats? Ja, han får femmer meg også. Ikke så offensiv som han pleier å være. Litt i andre omgang. Som Gunnar sier, så har han litt sånn taktiske problemer i posisjonsspill og defensivt. Og det pleier han å ha. Og så fikk han litt problemer når Odd satt inn Broberg, som er en god defensiv kant i forhold til han Sjala, som egentlig skulle spille. Så det var nok litt hemmende for han også. Men en kamp helt på det jevne, synes jeg, med Alexander i dag. Midtforsvaret, Fredrik Pallesen Knudsen, Bergensson. Ja, Fredrik Pallesen er i mitt hode bautan i forsvarsføren. Han styrer han resolutt og er solid i sitt spill. Altså. Han er en autoritet, han er akkurat sånn stoppertype som jeg liker har. En som tar kontroll, går foran i krigen. Og for meg i dag så var han banens beste. Ok, og poengsum? 7. 7, matcher du den for Pallesen? Nei, ett tak ned. Han får 6. Enig i at han er forsvarsvirens beste spiller og gir en god kamp. Gir ingen store feil. God duellspill, styrer 4-er. Men får ikke så møte å gjøre, synes jeg, til at han skal opp på det nivået. Men han kunne vært der, men Odd bruker 800 passinger før de kommer frem til duellspillet hans, så blir ikke han så synlig. Men han gir en veldig god kamp. Det, ja. Pallesen Knudsen er jo en gammeldags midtstopper som står i stonge og vinner det meste i luftet og i duellspillet. Sånne midtstoppere skal ofte ha en litt mer spillende type ved siden av seg. Karamoko, er han det, og lykkes han med det i dag? På mange måter synes jeg det er litt like, jeg, altså. Det er vel kanskje det som... For like? Jeg tror Karamoko har et utviklingspotensial som gjør at han kan bli en god makker for Pallesen. Synes han var litt rufsete, spesielt i første omgang, hvor han, i posisjonsspillet sitt, i forhold til det rommet han etterlater seg. Han er ikke flink til å pumpe, kalt det med de gamle dager. Altså, han slipper seg, han støtter ut, og så glemmer han å slippe seg inn igjen, og så lager han rom bak seg. Tror du de kaller det det fortsatt, pumpa? Så godt. At det ikke har gått fra alle de gode gamle prinsippene som vi hadde. Nei, men det var i hvert fall det vi kalte den gangen. Og for å se han, så er ikke sikkert de vet hva pumping er for noe, men det er evnen til å regulere seg etter hvor motstanderen befinner seg. Men i alle fall, poengsum på Karamoko? 5, ja. For fem av meg også. Voldsomt råmateriale i han, sånn fysisk og fart og alt dette her. Men han ser ikke så skulert ut, rett og slett. Sånn som vi er vant til å være skulert, som midtstopper, med å orientere seg rundt seg, hva som skjer, hva løp som kommer, flytte seg til ball og så videre. Men det kan han lære, han er forholdsvis ung, så det kan være noe spennende der, men han får 5. Så er vi på midtbanen, da kan du få begynne, Tormod. Bruno Leite skaffer laget en straffe, så keeperen er rasende på. Han mener at han spiller. Ja, akkurat det klarer jeg ikke helt å se, men det ser ut som han henger foten igjen litt i den situasjonen. Men ellers synes jeg Bruno ikke helt sånn som han var i fjor. Middelskamp. Klarer ikke helt å få til det han er god på. Jeg synes han er bedre når han er sentralt i banen, en sånn indre løper eller som en sentral, sånn som han var i fjor. Som kant så synes jeg han blir litt anonym og får egentlig lite til. Så han får 5 middelskamper. Ja, Bruno Leite er jo opplagt ingen kantspiller, men hvordan bedømmer du han? 5 fra Tormod? Ja, jeg tar han et hakk opp. Jeg synes han splittet seg opp. Jeg begynte litt formlende, så var ikke akkurat stø i det han gjorde. Men etter hvert så ble han bedre og bedre og engasjerer seg. Det gjør han jo.
Og det er helt klart at man kan stille spørsmål til den straffen, men det er fordi at han er så pågående i spillet sitt, at han klarer å fremprovosere denne straffen. Ja. Vi har så lange analyser her nå, at vi kommer ikke igjennom det før vi får. Det må ikke ha med så snakkesalige folk. Nei, det innså jeg nå. Helge Sandvik, de to karrene her har skrøtet ganske bra av deg etter innsatsen i dag. Fornøyd du selv også? Ja, det må jo være det. Nullen igjen, så det er godt. Par utspill som kunne vært bedre, men alt i alt var det greit. De hadde jo ganske så mange sjanser, Odd, men de fleste trengte ikke du gjøre redninger på. De skjøyte over og ut forbi ganske mye. Ja, det var vel helst i slutten der. De pumpet litt inn i boks, kunne blitt litt farlig, men vi står godt imot igjen, så. Hvor herlig var dette? Dere innbyr altså til 25 års party, og så lykkes dere. Ja, det er vel første gang vi byr på fest, og så leverer vi på banen. Så det er kjekt å kunne gi noe tilbake til de som kommer og ser på. Ja. Apropos gi tilbake, vi har jo en økonomisk situasjon som durer litt tilbake over her. Utrolig viktig i forhold til pengepremiene som ligger på de forskjellige plassene nå. Ja, jeg har lest det. Det har vært litt snakk om det. Vi har jo ikke tenkt så mye på det i garderoben, men vi gjør jo vårt for å komme høyest på tabellen, og hvis det gir penger til klubben, så er det bare fint. Mm. Vi ser på tabellen her, selvsagt. Den ser jo særdeles spennende ut her nå. Og for en kamp det blir oppe i Molde om et par runder. Ja, det blir gøy det. Så vi gleder oss til det, men nå vet jeg ikke hvem som er neste. Altså, men Nei, det er ikke Ranheim Hima der. Det er Sarpsborg borte. Sarpsborg borte, ja. Så vi får ta den først før vi begynner å tenke på Molde. Ja. Jeg tror det er en god idé, faktisk. Ja. Står du neste kamp? Blir han frisk, PK? Hvordan ligger han? Nei, det vet jeg ikke, Knut. Jeg får bare tid å vise. Men du har formen inne. Virker trygge og stabile. Ja, nå har jeg stått to og i kamper og holdt null i begge, så jeg er klar for å stå videre, hvis jeg får lov til det. Ja, det skal du ikke se bort fra at du får. Takk for kampen. Her står Vadji bak oss. Vi skal snakke med han etter hvert. Han klager litt på at han er dårlig i engelsk, men et eller annet må vi prøve å få ut av han. Hvor var vi henne i spillerbørsen? Ja, nå var vi vel på midten og gjort oss ferdig med Bruno Leite. Ja, da spør jeg deg, Tormod. Joakim Våge Nilsen. Ja, Joakim skuffet meg i dag, synes jeg. Det svakeste jeg har sett han i år. Slurv var uvanlig mye med ball. Var ikke så god defensiv som han pleier å være heller. Så han, jeg vet ikke om han var preget litt av at han møtte Odd, men han får fem av meg. Ja, skal vi se, høre hva du sier om det. Ibrahima Vadji, tell us about the wonderful goal in the second half. Yeah, I'm very happy. It's just a nice goal. I'm happy today because this is my first goal here in Augustine home. Yeah, I'm happy. I'm happy for team. This 3 points is very important for team. Yeah. But the score there, a perfect touch, the first touch before you ran from him. Of course, of course. Yeah, I have a defender for me. This is good. My English is shit, huh? English is just shit. But we are wondering about the next season. What can you say? Are you going to play for FK Haugesund next season, do you think? I don't know now. If the season finish, I don't know now. But you like it here? Of course, I like here. Palle, han liker seg i Haugesund? Ja da, han bør jo gjøre det. Han er storspiller i hver kamp. Thank you. Det må jo være fantastisk å ha en sånn en spiss som springer fra alt og alle. Ja, det er et helvete. Å møte han på trening hver dag, det er et helvete rett og slett. Fordi at han løper så mye, han kriger så mye, og han er så rask. Så det du ser jo, han er jo et helt få angrep alene, så det er helt fantastisk. Det som er så uortodoxe, som skaper så mye på egen hånd. Og det er det han gjør, han er jo en trussel hele veien. Mm. Han, bare den scoringen hans er jo bare helt. Du så stopper han, de hadde gitt opp i det han fikk touchet. Og han bare slenger seg foran, og så er han jo kalle i avslutningsøyeblikket. Men så har jeg jo opplevd mange lynraske afrikanere, men de har ikke noe særlig sånn arbeidsmoral, men det har jo han. Ja da, altså jeg tror det er viljen til å score mål, og det som driver han. For det at han jobber på alt, og han ser vel en mulighet i alt at gjerne hvis midtstopper eller forsvarsspilleren tar et dårlig touch, så er han der. Og det er ofte det han gjør. Og han passer perfekt inn her, så vi håper vi kan beholde han over en lengre periode. Vi var midt inn i spillerbørsen her, for du kom og forstørre oss, Palle. Han skrøyd voldsomt av deg, Gunnar, her. Han er hans type midtstopper, sier han. Det virker som om du har funnet roen der sammen med Karamoko i midten. Ja, absolutt. Nå har vi spilt tre kamper sammen på rad, og vi har vel ikke slått inn mål enda. Så det at
Det kan vel ikke bli så mye bedre enn det. Det er fantastisk å spille med Ben. Vi kommuniserer godt gjennom hele kampen. Vi er to vinnerskaller, så det at vi prøver så godt vi kan hver eneste kamp å holde null, og det tror jeg supporterne setter pris på. Jeg tror de inne i garderoben setter pris på det, for vi hater å tape, og vi hater å slippe inn mål, og det gir resultater. Avskilta Vegard Skjerve, han klagte litt på at det var vanskelig å kommunisere med Karamoko siden han snakker fransk og sånt, men har han kommet seg på engelsk og sånt at det er lettere å snakke? Nei, han har egentlig alltid vært flink på å kommunisere det, bare det at man må ha en god tone sammen på en måte. Altså, man må ha den kjemien, og den kommer ikke med en gang. Det tar litt tid å bygge opp det. Men ja, altså han er flink, og han kan bli utrolig, utrolig bra. Stopper har ikke gjort over natta, vet du. Det må skapes tid der. Det forstår jeg. Hva synes du om Jokke sin innsats i dag? Ja, han er alltid en river på midtbanen, så det er deilig for han å slå Odd 2-0 her i dag. Det tror jeg sitter jævla godt inne for. Takk for det, Palle. Jokke, hjalp det for motivasjonen og den slags at du spilte mot gamle lagkamerater i dag? Nei, jeg vil ikke si at det endrer noen motivasjon. Jeg er alltid motivert før kamper. Men det er litt spesielt å spille mot gode kompiser. Jeg har vært der i 2 år. Og det var det samme når jeg spilte på Odd mot Haugesund også. Det var enda mer spesielt. Hva skjedde i pausen? Nei, det var han, keeperen med Vossbakk, som kom bort til Brun og mente han filmet. Nei, det er jo soleklart straffe. Så måtte vi inn imellom der. Jeg vet ikke om jeg skal se dere skuffa litt i første omgang, men det ble i hvert fall en kjedelig første omgang. Hva ble sagt i pausen, og hvordan snudde dere dette her? Nei, det er litt som du sier, Odd har et bra grunnspill som vi sliter litt med. Vi kommer ikke helt oppi og er en meter for seg nesten hele veien. Så vi får beskjed om litt mer frekvens i beina, komme litt tettere og heller bare lage et frispark eller to. Og for å bryte opp spillet deres litt, så de får sitte og vende. Da blir det veldig, veldig tungt for oss. Vi kom oss litt høyere og fikk litt mer trykk på dem, og så får vi tone, litt i tone. Så dette vi litt ned på. Da har de noen store, men jeg føler det er fortjent av dem mine. Dere ligger av poeng med Molde nå. Hvordan ser du på denne utrolig spennende innspurten? 4 kamper igjen. Nei, det blir gøy. Vi har jo Molde igjen nå, og så det er alt opp til oss selv. Altså, hvis vi må opp i takk, skal vi få bronse, så tror jeg vi må spille hakket i Vassaren vi har gjort i hvert fall i dag og mot Bodø-Glimt-Tema også. Så vi er opp et lite hakk og helst få et godt resultat bort mot Molde, så er alt mulig. Null nå, Jokke, det er viktig, vet du. Sant? Det er jo en forutsetning for å starte den vandringen mot bronsen. Vi klarer å holde nullen, det er viktig. Og den egenskapen må dere dyrke for det den er verdt. Altså. Ja, det er litt enklere å vinne fotballkamper da? Ja, det er absolutt det viktigste. Da holder nullen, og så vet vi at vi har folk oppe på topp som kommer til å skape saker og ting. Når du ser målet til Vadji i dag, det er jo helt fantastisk. Det er dyrisk. Ja, det er helt vilt. Så da gir vi en jobb defensivt og setter han i gang, og så skårer han. Så det er fint. Takk skal du ha, Jokke. Bruno? Ja, gratulerer med en god kamp. Tusen takk. Du må fortelle oss, da du oppfattet at det ble et litt sånn slurvete tilbakespill til Oddkeeperen i første omgang der, hvordan tenkte du da? Jeg tenkte å fange ballen før han, og så håpe på at et eller annet skulle skje, og han strakk ut beinet. Så i det jeg tar ballen, så strekker han ut beinet, så det er bare beinet ligger igjen, men jeg vet ikke om det er filming eller... Gjør du litt ekstra ut av det, eller? Ja, jeg gjør nok det. Jeg la jo beina ligge, sånn at han treffer meg. Og da han traff meg, så falt jeg. Det var bare sånn det. Men det var jo tydelig at dette likte han ikke. Han kom og ville ta deg inn til pausen der. Hvordan opplevde du den situasjonen? Nei, jeg forstår han. Han mener at det er filming. Da forstår han at han vil ta meg. Men det er greit å ta meg, så... Odd som skaper denne sjansen, og så er det Bruno sin intensitet i gjenvinningsfasen som er det interessante. Altså, de bør jo gå litt til seg selv da, og sette seg i den situasjonen og lage og skape en sånn situasjon selv som gjør den straffesituasjonen mulig. Så det er jo ære å være Bruno for at han trør til å jobbe på. Han blir jo honorert for godt hardt arbeid, og så kan man stille spørsmål til om det var billig eller ei. Men det ble en situasjon, og den mener dommeren er kvalifisert til straffespark, og det må vi jo bare...
Og det var jo utrolig viktig til at du klarte å få til det der, for kampen lå og vippet da. Det var i hvert fall i første omgang var det litt vanskelig. De hadde taket, så var det viktig at vi fikk en scoring igjen. I hvert fall til andre omgang, så sånn at vi kunne prøve å kontre dem som vi gjorde i andre gang. Vi snakket litt om det her, og vi har snakket om det mange ganger tidligere, og at vi vet jo at du trives bedre sentralt, men nå må du nå spille ut på flanken der for å være i elveren. Du gjør det beste ut av det, men begynner du tross alt å trives litt også, eller vil du absolutt inn i midten der det skjer? Jeg liker meg inn, som du sier, men det er koselig ute nå også. Så. Det er koselig, rett og slett. Litt mer fri rolle kan jeg gå, jeg kan dribble litt mer. Ja, ja. Så det er greit der også, det er koselig. Hvordan opplevde du ramme i dag, 25-årsjubileum og i det hele tatt? En fin ramme. Det var bra mye folk i dag også. Det kunne vært bedre, men det regner jo, det er kaldt, så jeg skjønner at folk blir hjemme. Men ja, det var fint. Med en seier, 2-0 seier, så perfekt. Hjemme og spise kake, ja. Så blir dagen fin. Har du fått nær selvtillit nå etter at du har debutert for landslaget i tillegg? Hva var det? Selvtillit, men blitt mer glad. Jeg er mer glad Bruno. På grunn av? Nei, hilst på familien der nede nå, så fått meg nye venner, så nå ting begynner å bli bra. Kult. Gratulerer med seieren. Hjertelig takk. Ja, Bruno, artig fyr. Yes, Kristoffer. Kan jeg få være med? Ja. For all del. Er det sånn at du spør Erik Hornland før kampen, Ole? Kan jeg få være med i dag? Ja, føler du. Du, hvor tilfredsstillende var dette her, at dere slo de 2-0? De hadde masse sjanser, og det kunne gått andre vei nå. Jo, det er tilfredsstillende, så det blir det. Det smaker fantastisk godt på en stor dag for klubben. Og beste presangen med spillere i KI var 3 poeng, og det er vi ekstremt glad for at vi klarte det. Ja, jeg tror Ropedal og Co. jublet intenst. Tenker dere på det bakteppet der, at det er ekstra viktig nå å ta poeng, eller? Det er det uansett, med ekstremt sulten gruppa som ser opp på tabellen og har lyst til å få til noe med den gjengen vi har, og akkurat det med økonomi og sånn, det tenker vi ikke på overhovedet. Det er heldigvis ikke vårt bord, vi må fokusere på å prestere bra på banen, og ha det kjekt sammen på trening hver dag, være fokuserte, og da får vi resultater sånn som vi gjør i dag. Jeg synes vi har vært skjerpa og konsentrerte hele uka faktisk, og da får vi igjen for det og tar 3 poeng i dag. 4 kamper igjen. Dette blir en thriller av dimensjoner. Føler dere at dere er i form, at dere klarer å kjøre dette løpet uten å på en god måte? Ja, vi gjør det. Vi har en ekstremt bra mentalitet først og fremst, tror jeg. Vi skårer det målet vi skal, og vi rier det av når vi må det, og det er jo en godt gjennomført kamp og tar sine sjanser, men vi har en ekstremt bra mentalitet og blokkere når vi skal og står i det så lenge vi må, og da drar vi av sånne krigekamper som det blir i dag. Og vi har masse selvtillit i gruppa, vi har X-faktor, du ser bare det 2-0-målet som gjør masse for oss i dag. Det er masse vi bygger videre på, synes jeg, så det føles bra. Ja. Nå ser du at dere er på del 3.-plass med 47 poeng sammen med Molde. Hvis du personlig skal tippe, hvor ender dette her om 4 kamper? Nei, jeg har ikke sett på programmet til de andre eller hvordan det blir. Vi må bare fokusere. Det er egentlig skjer, men vi må ta 1 kamp om gangen. Nå har vi Sarpsborg neste, og vi går der for 3 poeng selvfølgelig. De har en tøff bortekamp i Europa, tror jeg, på torsdag. Det er jo selvfølgelig en fordel for oss, så vi må bygge igjen denne uka her. Fokus på trening hver eneste dag, og så på søndag skal vi gå for 3 nye. Hadde jeg vært FK-spiller, jeg hadde finlest tekst-TV, jeg hadde reknet på målforskjeller, men jeg forstår jo kanskje at det er feil å gjøre. Ja da, men så ærlig skal vi være at vi vet hvor vi ligger på tabellen, vi vet hvor mange poeng vi har, og vi vet hva sannsynligvis som er til, men det er ikke noe som vi legger til grunn for når vi går på trening. Det ligger baki der, og så jobber vi med de tingene vi skal, heldigvis. Vi har 2 trenere, eller hele apparat, som er ekstremt flinke og legger fokus på det, og da har vi jo fokus på det, så det kjennes bra det. Ja, gratulerer med seieren. Takk for det. Skal vi se. Jone, hei. Kjekt å se deg igjen. I like måte. Ja, bursdagen i dag til klubben som du tjente en del sesonger. Var det kjekt å være tilbake i byen, sett bort ifra resultatet? Ja, kjekt. Det ble jo litt sånn typisk bortekamp, ta inn på hotell og sove der, og så var det jo regn i 2 dager, så var ikke, jeg har vært med på kjekkere, men selvfølgelig det er alltid hyggelig å komme tilbake til Haugesund, det er det. Hvordan opplevde du situasjonen med deres keeper og straffesituasjonen nå i det hele tatt? Nei, jeg er litt usikker. Jeg ser fra andre siden, jeg. Men Sondre reagerer. Det er vel han som har det beste synet der. Men
Jeg er fortsatt usikker på om det var straffe, men det var nesten sånn det var. Fortell hvordan du opplevde situasjonen. Det kom ganske klart fram etterpå i pausa der hva jeg mener om situasjonen, så akkurat noe mer vil jeg ikke si om det. Men du raste godt fra deg på vei inn til pausa, ja? Ja da, jeg opplever det som juks, det må jeg være ærlig å si, og da reagerer jeg, for det liker jeg ikke. Men kampen sett under ett, var det fortjent likevel at FK Haugesund stakk av med det, eller? Altså det er klart det er de som skårer to mål, men vi har et veldig stort press på dem, og vi kan like gjerne skåre 1 og 2 vi, og vi har presset også før de skårer i første gang, så det blir fortjent, ja, men ja, er liksom ikke helt fortjent heller på en måte, hvis det går noe å si. Hvordan opplevde du kampen? Vi sa det tidligere, vi følte at dere kunne ha spilt i morgen tidlig uten å skåre. Dere brant utrolig med sjanser. Ja, det gjorde vi kanskje, men jeg er enig med Sondre. Jeg føler vi har overtak i kampen, og så skjer jo det som skjer, og selvfølgelig så preger det oss litt. Og så har vi selvfølgelig nok sjanser til å score med også, men vi brenner jo de også. Men det er noe med det at vi føler gjerne at denne kampen gjerne skulle endte ut i 0-0, så skulle vi heller være misfornøyd med det da, enn at vi taper 2-0. Men sånn er det. Vi ble straffet knallhardt, og akkurat i den fasen der er Haugesund farlig, og det visste vi. Men når vi gjør de feiler, så blir vi straffet. En annen ting, Sondre Rossbakk, du vant jo på en måte keeper-duellen på U21-landslaget med Per-Christian Bråtveit. Hva tenkte du når han bare meldte seg ut og ikke ville spille på landslaget lenger? Jeg må ærlig innrømme at jeg mistet respekten for Bråtveit etter situasjonen der. På grunn av? Det vet han selv, og det er flere ting som det er bakgrunnen. Men det må jeg ærlig si at det har jeg. Ja, for han mente han var god nok til å starte? Det er ikke det handler om. Det handler om at man setter seg selv foran laget. Og det er også flere andre ting som har skjedd i forkant her. Det er ikke hele bildet som har kommet fram, uten at jeg skal gå noe mer i dybden på det. Men nei, jeg synes ikke noe om den avgjørelsen. Hei til slutt, Jone, siden det er 25-årsjubileum her i byen i dag. Hvis du sier 2-3 ord om FK Haugesund som klubb, hvordan opplevde du tilværelsen her i årene du var her? Nei, jeg ble veldig glad i klubben, selvfølgelig. Det var jo her det startet for min del. Jeg reiste jo opp her som en ung gutt, og selv om jeg reiste videre som ung gutt, hadde jeg fått masse erfaring og spilt på et veldig høyt nivå veldig tidlig. Det var både heldig og god, føler jeg. Men selvfølgelig, når jeg ser tilbake på det i dag, så er jeg takknemlig for at jeg fikk det i år og jeg fikk det. Ja, det var heldig god, ser du. Du var i alle fall god, det husker jeg. Så. Takk for praten, gutta. God tur hjem. David Akintola, tell us about the penalty today. I think it was a good work from Bruno, and I just have the confidence to step up and take it. Unfortunately, he went in. Yeah. But he almost saved it, the goalkeeper. Yeah, I know if I hit it hard, I have more chances to score. But even though he went the same way, but it was good. Was it a penalty? Yes, it was a penalty because there's a big contact between the goalkeeper and Bruno. So I think it's a penalty. Uh-huh. You're on the third place now. How far can this go? We have 4 games left. We just want to win every game. Now we are focusing on Salzburg, the next game. So we keep working hard and make sure we win something this season. Thank you and congratulations. Yeah, thank you. Christian, er du tilgjengelig? Christian Grenheim, dette må være en god følelse å vinne en så viktig kamp. Ja, det er alltid en god følelse å vinne, det skal vi ikke legge skjul på det. Men vi har jo snakket litt om at dere har innbytt til fest tidligere også, og så har vi gått skuffet hjem, men i dag så endelig sto de i stil med rammer. Nei, jeg vet ikke hva fester du pleier å være på, men jeg pleier ikke å være skuffet når jeg går på fest her. Ja. Det er vanskelig å lese Kristian om han har vunnet. Akkurat samme uttrykk. Ja, men jeg vil bare videre til neste. Utrolig vanskelig. Utrolig vanskelig å stille spørsmål til sånne folk. Men i det hele tatt, dette var jo utrolig viktig i forhold til å henge med i kampen om medalje. Og du minner meg jo at det ser bra ut akkurat nå. Ja, absolutt. Nå har vi jo 4 fantastiske kamper igjen, og alt å spille for i stedet for å ligge i ingenmannsland, så er du liksom der oppe med å kjempe med Molde, og det var 8 poeng ned til Ranheim, hvis vi ikke tar helt feil, og
hvis Brann nå tar opp i dag, da, så plutselig begynner det å lukte der også. Tidligere så har dere liksom ikke vært mentalt sterke nok til å stå frem med de store kampene, sånn som mot Brann og Rosenborg og den slags. Har dere modnet i løpet av sesongen, sånn at Molde borte ikke blir kjempevanskelig? Molde borte blir kjempevanskelig. Ikke mentalt og sånn som det? Ja, mentalt så tror jeg nå. Vi var jo selvfølgelig skuffet etter Brann og Rosenborg, men de var et takk bedre enn oss. Så forhåpentligvis har vi lært av det. Nå har vi klart oss å snurre en sekund bak og gått tre kamper på rad uten å slippe en mål. Og da vinner du så mange fotballkamper, eller får i hvert fall poeng med deg. Og det er all ære til Ben som har kommet inn når Vegard har vært skadet og tatt tak der. Så han og Palle fungerer veldig bra. Så det er pri 1 har vært oss å tette igjen. Og så klarer vel alltid noen der på topp å sette inn et mål og to. Jeg har ikke diskutert med disse herrene her dagens øyeblikk, men for meg så var det da du satte opp Vadji på den superkontringen litt ut i andre gang, hvor det ble 2-0. Fortell hvordan du opplevde den. Nei, jeg slo inn 5-meters-pass til Vadji, så gjorde han resten selv. Det var sånn jeg gjorde. Det gikk kjapt. Ja, men han setter på turboen, han, og han er 1-1, så det jeg forstår ikke at han mister på en gamle eller men det får han bare gjøre, så det var greit for oss. Vadji blir utrolig viktig å prøve å beholde for FK Haugesund videre. Ja, absolutt. Ser jo ikke noen dritbra ut også, så det er jo bare å slenge penger på bordet. Du som kaptein, hva tenker du om den økonomiske situasjonen som er litt sånn til truende og skummel om dagen? Nei, ja. Helt ærlig så kanskje jeg går rundt og tenker på det. Jeg må tenke på at vi får prøve å hjelpe klubben sånn som jeg kan, og gjerne komme høyest mulig opp tabellen, så bidrar det litt ekstra gryn i kassa. Og dermed var det dobbelt tilfredsstillende å vinne i dag? Ja, absolutt. Men det er jo alltid, som du sier, 25-årsjubileum å vinne da hjemme. Det er alltid viktig å vinne hjemme. Så det tar vi med oss, og så har jeg ikke sett noe kake eller noe pils eller ingenting. Så får vi gå hjem og selge på fotballekstra, så slappe av oss og gjøre oss klatsa på. Andere Mer ble den 20. beste FK-spilleren gjennom tiden. Hvilken plass var det du kom på denne Haugesunds Avis-skåringen? Jeg kom alt for langt ned, det kan jeg bare si med en gang. Man skulle gå inn på det. Så det er jo helt utrolig. Først i FKs store mållagskamper, det bør settes litt i gang. Ja, jeg er helt enig. Altså, Kara, sier du, båt, hva er dette? Nassa, det er jo helt... Nei, jeg har tatt i garderoben, og det er pinlig. Altså, hvor gammel er brådet? 19? Ja, det går ikke. Du får kjøle deg ned i dusjen, Grenheim. Hvis du kunne fått Horneland inn til oss igjen, Kristian, så hadde det vært voldsomt kjekt. Tore Risanger, kom langt inn her. Tore, hvor herlig var dette? Dette var så fantastisk deilig. Det var nydelig. Til andre målet, da kjente jeg faktisk i brystet og måtte roa selv om jeg. Så da måtte jeg sette meg inn med Røde Kors og sette meg ned og slappe av. For dette var utrolig viktig. Jeg følte med på andre resultater når jeg bare så at vi kom til å ligge på topp 4 resten av året. Uansett nå, tror jeg. Jeg pleier ikke å være positiv, men nå er gaggen min positiv. Nå tror jeg det blir topp 4. Vi har 8 poeng ned. Er ikke du positiv? Nei, ikke alltid. Jeg lurer for hva er positiv er. Altså, det var... Jo da, men jeg er alltid pessimist når det gjelder sånt, hvor vi skal enda. Men ellers er jeg alltid positiv. Hva skjedde egentlig når du skulle gratulere FK med dagen? Så, gratulere med dagen, og så kom det en lang kunstpøs. Kom du ut på hvem du var? Ja, FKH der. Ja, det var bare for, det var liksom 2-0, jeg måtte bare la finne. Toneleie ble litt feil og jeg måtte bare finne på noe sånt på spontan. Jeg måtte bare finne på noe. Jeg ble veldig bekymret i hvert fall. Der kom han. Der kom han. Der kom han. Ja, Erik, gratulerer med en utrolig viktig seier. Takk for det. Det var utrolig viktig, som du sier. Ja. I første omgang så var det ikke en helt stor underholdning, men så spiste dere gradvis inn i det, som dere sier, i FK Haugesund, og det var vel en fortjent seier til slutt? Ja, jeg tror vi får målene på gunstige tidspunkter. Jeg tror det er det som redder oss i dag, først og fremst, for vi ser sløkke ut i første omgang, synes jeg. Vi er sene i forflytningene, vi klarer ikke å vare på noe, vi ble tett på armbærspill, vi klarer ikke å få vridde Odd og la det løpe mot eget mål. Så det var en trøblet omgang, men så får vi et viktig mål og klarer å stå den inn, og så synes jeg vi er mye bedre fra starten i andre omgang, og da, når vi får det andre, da følte jeg meg rimelig trygg. Jeg har nevnt det 2-3 ganger i sendingen her nå, at tidligere så har dere invitert til fest, og så har dere ikke levert. I dag så ble det endelig, det sto i stil hele greia. Og nå er det 4 kamper igjen, alle er cupfinaler. Og dere må jo sagt bare behandle en kamp om gangen. Nå er det Sarpsborg borte. Hvordan ser du på den? Tøff match. Meget tøff match. Så vi deg mot Molde i går. Molde ser jo hypersterke ut, men jeg klarer ikke helt å avgjøre det.
Så får vi se hva Sarpsborg står igjen med I beina. De har en EK-kamp mot Malmö på torsdag også. Så håper det kan hjelpe oss litt. Og så står vi jo foran en spennende kveld også, i forhold til Brann her, som spiller vanskelig I bortekamp mot Stabæk. Og... Ja, men jeg kunne godt tenkt oss. Jeg vet ikke om noen Gunnar tenker sånn, men når han skal bli bagermester I Haugesund, så regner med at han... Ja, tar med oss alt, så ja. I dag har vi Stabæk vinner med glede. Ja, ja. Det skal man få til. Ja. 25 år, stor festivitas, masse preik på forhånd, men det påvirker vel ikke lag og deg det? Nei, altså, meg påvirker det jo, men jeg tror ikke det påvirker spillerne. Jeg tror de har vært veldig godt skjermet, både I forhold til det opplegget vi har rundt laget, det, lønningene som kommer, og det har vært uberørt. Men klart at det preger meg som klubbmann, men jeg tror at vi skal klare å komme oss ut av dette sammen. Jeg helt sikker på det. Bra folk som ønsker klubben alt vel. Ja, det må jo være en befrielse når oktober over, og en har fått svar på det økonomiske her, og forhåpentligvis at alt går greit videre. Men I mellomtiden så har du vel dine bekymringer, ja? Ja, men så tror jeg vi skal gjøre våre analyser, sant? Og så se hvorfor vi ender det, og så må vi se på kostnadsnivået I forhold til å få gjort det rett I forhold til det, sånn at vi ikke ender opp I nye sånne situasjoner, for det greit nok å bli reddet en gang, men du kan ikke si I fortsettelsen, så vi må drive denne klubben på en fornuftig måte, og så skal vi bli enda flinkere til det, tror jeg. Har du noen personlige tanker om hvorfor det har gått så bredt nedover økonomisk så fort? Ja, men klart at vi gikk opp med en voldsomme boost, og klubben bygde seg fort opp, og det står en flott stadion her, og vi ansatte mye folk, og da har man vært på en evig opptur. Og så fikk man trøblet til 14 sesong, 15 sesong, opptur igjen I 16, så fikk man trøblet til sesong I fjor, og så man opptur igjen nå, så det går ikke like mye på skinner sportslikt som det gjorde, og vi selger mindre spillere, og klart at vi har drevet denne klubben med et bevisst underskudd, fordi vi har klart å selge under etter hvert, men det har vi ikke klart nå, og da sitter vi litt I det akkurat nå. Ja, for når klubber I sånne situasjoner som dette, så selger de kanskje en stjernespiller og berger det på den måten, men dere har igjen ikke noen typisk salgsobjekt akkurat nå? Ja, det, altså, når du ender på tabellen som du gjør nå, så det alltid salgsobjekter, men vi håper jo at vi kan beholde det og bygge det videre, og at vi skal få rydda litt I rekkene og få kjøtt en ny kapital, og så skal vi bli enda strammere I forhold til å drive butikken godt nok. Mm. Det står om millioner her, noen eneste plassering. Men andreplassen jo faktisk innen rekkevedde det nå da, hvis Brann taper I dag her? Ja, jeg tror vi skal ha fokus på prestasjon. Jeg tror hvis vi begynner å se på det og telle og pluss og minus og trekke fra og telle målforskjell og hei hvor det går, så mister vi litt fokus. Det prestasjon. Det synes jeg de klarte I dag. Jeg klarte I sist og gangen før det, som har tre serier på rad. Jeg husker at de tok brons I 2013, så klarte vi å karakter oss fem serier på rad I de siste matchene. Men det må være herlig å være I den situasjonen at når det ser hva som svart ut økonomisk, så leverer dere omtrent tidenes beste sportslige sesong. Ja, vi tok 51 poeng I 2013, all time high, så det må vi klare å slå. Det sånn at dere langt inn I neste sesong I forhold til planlegging og sånt nå allerede? Hvordan jobber dere? Jobber dere med parallelle ting om dagen? Ja, det vil du alltid gjøre. Sånt det I enhver bedrift. Du må hele veien tenke fremtiden. Og så jo fremtiden litt usikker på hvordan den vil se ut. Men vi har en veldig flott gjeng som ønsker å utvikle videre. Så får vi se om vi får nok kapital til at vi klarer å beholde dem. Vadji jo som sånn hemmelighetsfull når vi snakker med han om neste sesong, men det må jo være en utrolig viktig mann å prøve å beholde. Ja, jeg tror vi klarer å beholde han. Han har fått et oppsving I karrieren sin. Jeg tror han skjønner at hvis han spiller her, så kommer han til å bli moden for helt andre oppgaver etter hvert. Så både han og Akintola ser du for deg I FK-drakt kommende sesong? Akintola mye verre, for der det en tredjepart med Midtjylland, så den sitter ikke med på hele svaret. Men rundt Vadji så handler det bare om å få trigger nok, så får vi dette. Høres bra ut. Fantastisk herlig at vi vant her I dag. Gratulerer med seieren nok en gang. Takk, takk. Jeg klarer ikke å unngå å si meg når vi... Men du, dette så fint, sant? For du identifiserer deg med FK Haugesund. Sant? Det blitt en del av vår identitet. Hele distriktet identifiserer seg med FK Haugesund. Og det klart at alle jo preget over den situasjonen som de havner I. Det ingen som synes dette veldig stas. Og spesielt med den fokuset som vi har hatt den siste uka på det. Og så får man det resultatet I dag. Det klart at det gjør godt. Og jeg berolig av at Erik nå fokuserer på det sportslige inn I den fasen de går inn I nå. Sånn at man kan prestere. For det
er tydeligt at det er de ferd med å få til noe på. Det som jeg synes er nå er tydeligt i første og andre omgang, det er intensiteten i spillet deres. Altså, de må ikke falle ned på intensivitet og aggressivitet i spillet. Det er nøkkelen for FK Haugesund. Det har jo vært kjennetegnet FK Haugesund i alle år, at de har evnen til å mobilisere det den måten de spiller på. Men en gang det blir litt for den de er litt ned på, så skaper Odd de store sjansene. Og det har vi ikke råd til, og det har vi ikke råd til mot Molde, det har ikke vi råd til mot Sarpsborg. De må være der oppe hele veien. Siden vi hadde tidenes grundigaste spillerbørs her, så kom vi ikke helt i mål, Tormod. Hvis vi bare tatt stort sett tallene og en bitteliten begrunnelse her, hvor var vi henne? Jeg sier det. Sondre Tronstad har jeg 7 på, sammen med Vaggi den beste i dag, synes jeg. Ja, altså, Sondre er jo en spiller som alltid vet hva du får. Nå skal jeg være kort. Jeg lover det. Ja, en 6-er. Nå blir jeg helt stresset igjen. Og så kommer vi til Akintola, har vi vært innom han? Akintola har vi ikke vært innom. Og Akintola er jo, altså, du får jo oppturene og nedturene med sånne spillere som både Vaggi og Akintola. Fordi de presterer så mye i form av de spillertyperne de er. Så han sliter litt, spesielt når han skal organisere seg defensivt. Der lager han litt, spesielt når han får litt kompliserte oppstillinger fra Odd. Gir han 5 i dag? Ja, han får 6 av meg. Varierende, spesielt defensivt. De setter ut en ekstra indreløper på hans sida. Da. Det er litt forvirret, rett og slett. Men han klarer seg bra, så han får 6 av meg. Takk opp. Hva med kaptein Grinheim? Så har det vært på en annen fest enn meg, eller kan han snakke om? Jeg husker ikke helt. Kristian, jeg kjenner ikke så godt at han får 5. Jeg synes Kristian er lite med i dag, om det er han selv, eller om han blir lite involvert, eller hva det er. Han jobber jo godt og står på alt dette her, men han er ikke sin beste form, og han blir lite involvert, både av lagkammerater og seg selv. Så han er langt unna det han har vært i vår, synes jeg, så han får 5. Ja, av og til kunne jeg tenkt meg han ned i posisjonen til enten Jokke eller Sondre for at han fikk mer ball og i det hele tatt. Jeg tror utgangsposisjonen han skulle vært litt annerledes. Jeg synes han ligger litt for på linje med Vaggi spesielt. Kanskje kunne sluppe seg litt ned som han var tidligere oppspillbar. Altså spillbar og tjener på han at han engasjerer seg mer. Så, men det å ha Kristian på ballen betyr ekstremt mye. Han er en herfører for 5. Du skal ikke snakke med 5. Vi har skrøt av Vaggi, det siste mann vi belønner med poeng. Ibrahima Vaggi, så Horneland er optimistisk i forhold til å beholde. Ja, for 7 sammen med Sondre Tronstad. Er jo et uvær og et forferdelig og må være å spille mot med farten sin. Og klart han er litt vekk av det. Jeg synes i første omgang så burde han blitt brukt mer direkte i bakrom. Da han har vært enda bedre, men han er jo megabra, synes jeg. 7. Hva sier du om Vaggi? 7. 7. Tore? 7. Da ble han vel banens beste, i alle fall FKs beste. Da. Ja, tok dere voldsomt fint inn igjen. 3931 tilskuere, Tore. Det er ikke mer enn det må være på en jubileumskamp, som vel ikke gikk på gratis TV? Nei, jeg kjørte jo på Facebook at jeg tok seriøst 6000 burde det vært. Jeg mener det, altså 25-årsjubileum, vi spiller om topp 2, faktisk. Og jeg mente seriøst, greit, dårligt vær og alt det der, men jeg mente seriøst at her skulle du feire FKH i dag, 25 år, og de har følt dem med i tjukt og tynt, så burde de komme på stadion og ete kaka og kose seg og se stadion og omvisning og alt. Så jeg mente seriøst, 6000 burde det vært i dag. Men ja. Tusen takk igjen for dere som møtte opp i skitværet. Dere har hatt en fantastisk kjekk opplevelse i dag, så velkommen tilbake om 14 dager. Ja, og billettinntektene de kommer godt med, men vi må snakke litt mer økonomi her uten å havne langt ut i Kveldsnytt. Hva tenker du, hva øvige ble du når du hørte at det er rundt 20 millioner vi snakker om i underskudd? Altså, jeg visste det stod galt til, men jeg visste ikke at det stod så galt til. Og så er det jo, det er vanskelig å finne konkret svar på hvorfor det er gått som det er gått. Men jeg tror at det å skape en tippeligaklubb, det er ressurskrevende. Vi har bygd oss opp, ny stadion, som Erik også sier. Vi har en stor organisasjon som har bygd opp. Som også gjør at man, som krever at folk også blir entusiastiske og kommer og ser fotballen, og at fotballen får en enda større del av folks bevissthetsoppfatning. Foreløpig så tror jeg ikke den bevissthetsoppfatningen har etablert seg på Haugalandet skikkelig. Det skjer noe når vi eventuelt går mot en cupfinale, møter Brann, det skapes et eller annet øyeblikk på stadion, da våkner folk opp. Men det kan de altså ikke få
i løpet av en hel sesong hver eneste helg. Så jeg tror nok FKH som klubb har også en jobb å gjøre med å skape lidenskap. Kanskje dyrke større andel frivillige for å skape litt kultur, skape ekte følelser. Som gjør også at man får et litt annet forhold til klubben enn rent forretningsmessige. Jeg tror, er det for stor administrasjon nå, da? Det kan jeg ikke svare på hvor stor administrasjon de har, fordi at antageligvis ikke administrasjonen større enn at de må ha den for å kunne drifte dette her. Nå forsvinner det jo 20 årsverk der. Ja, det forsvinner 20 årsverk, og det er klart at de har nok gjort en ny analyse på hva de må beholde og hva de kan se bort ifra. Så jeg tror nok de folk som sitter med det nå har hånda på rattet, men det er klart at det var en som beskrev meg, en fotballleder som beskrev dette for meg. Det var som en tankbåt i flyt. Vi har stoppet alt vi kan, men det tar enda en tid før båten stopper helt opp. Så det er klart at det er en del ting som må på plass, og jeg tror at FK må evne å tenke nytt. Det er jeg helt overbevist om at de må. Vi må kunne tenke nye måter å kanskje benytte ressursene våre på. Hvilke samarbeidsformer skal vi ha? Hvordan skal vi forholde oss til damefotballen, elitedamefotballen blant annet, som jeg vet er et tema? Det kan godt være et riktig tidspunkt nå å gå inn og se på hvilke muligheter ligger for å skape en enda større og bedre nedslagsfelt, altså treffe større grupper. Ja. Sånn som jeg har fått forståelse av Tormod, så går Arne Utvik gjennom aksjeselskapet Avaldsnes Damer Elite inn med 5 millioner kroner i denne emisjonen under forutsetning av at FK Haugesund Avaldsnes samarbeider kommersielt herre- og damelaget. Bør FK Haugesund gå med på det? 5 millioner kroner? Nei, det synes jeg ikke. Jeg synes det er en god tanke at de skal samarbeide, men det må jo ikke være en forutsetning for at de skal gå inn med penger. Det blir helt feil i mitt hoved. Men det bør de holde avskilt. Men altså, det er jo mange grunner sikkert til at dette har gått litt skjeis, men jeg tror jo, altså, når vi snakker om publikum og dette her, så er det er en grunn. Det er at det har gått for bra for lenge, at det ikke er så mye folk. Altså, det er den enkle grunnen. Sånn var det når vi rykte opp sist. Da var det 10.000 her, og så dette det. Og det er sånn vil det være. Men det er en god talentutvikler. Dårlig økonomi i klubber er en god talentutvikler. Sånn var det sist gang når Ole Henrik trakk seg ut. Men da må man kanskje være fornøyd med litt dårligere plasseringer enn med nå. Så har vi Gunnar da, som kommer inn til neste år og dekker alle underskudd fra kommunen. Så det er jo betryggende å tenke på det. Ja, det hørtes jo enkelt ut. Jeg tror ikke jeg skal liksom flagge det. Nå har jo FK Haugesund vernet sportsavdelingen hele sesongen. Det er det siste de vil kutte i. Det forstår vi jo godt. Det er jo kjerneproduktet. Og det er litt skummelt også hvis en begynner neste sesong skal spare penger og spillere må gå ned i lønn og sånt. For da står de vel fritt å bryte kontrakten. Da har jo klubben brutt sin del. Ja, det er jo akkurat det som er farlig. Og da er liksom spiralen begynt på nedover og nedover. Og da vet vi alt om som lidsmann hvor dette her ender. Og da er det ned en divisjon og kanskje to i all hovedsak. Men, så det er jo litt skummelt. De må jo satses. De må jo lønne spillerne godt. Skal du ha et godt lag så skal guttene ha god lønn. Så det er en vanskelig balansegang. Dette er problemet, sant? Hvis en tenker med hjertet, så blir det ofte galt. Og det er litt av dette. En av det må vi kanskje sette oss ned og så konsolidere. Og kanskje det er et tidspunkt å konsolidere litt grann nå, og så finne... Ja, for nødde med en 8. plass, liksom? Ja, av og til så må vi kanskje være der for å få orden i huset. Det kan godt være det som må til. Vi må jo ikke. Vi må jo ingenting. Men det vi må prøve å forhindre, det er at vi går på en smell og rykker ned. Men det er klart at det er mange som har disse utfordringene som vi har her. Og alle tenker på akkurat samme måten. Det som er viktig for oss, det er at vi har et rasjonelt tankesett, som gjør at vi har klart å ha flere tanker i hodet samtidig, og evner å se konsekvenser de velger å gjøre, og akseptere dem. Sånn at vi kan rigge oss på en sånn måte at vi står enda bedre rustet neste gang. For nå begynner vi å få erfaring som tippeliga-klubb. Toppidrettskultur har vi skapt. Det begynner å bli tradisjon i huset her. Og det er kanskje det aller viktigste å ta vare på. Men klubben mangler den entusiasmen som var rundt opprykket og Jostein Grinne når han kom inn de første sesongene der og sånt. Og vi ser jo i klubber, når de går ned og kommer opp igjen,
då startade entusiasmen på ny. Det gjorde i Viking nå nettopp när de startade säsongen. Sålde mycket mer biljetter än de gjorde i tippeligan och den slags. Men det blir för galet hvis vi må gå den vägen för att få upp driven igen. Ja, det gör det. Men det etter hvert tror jag att folk syns det inte så... Alltså kommer på 6, 4, 8 plats. Alltså det är inte gott nog för folk längre och det är ju helt tullete. Men så må det kanske få en vecka. Det ser man ju i Stavanger nå. Nå är det... 10 000 tilskuere av og til. I fjor var det 1400 når det holdt på å rykke ned. Sant? Så det er dessverre ofte det som skal til, men vi må gjøre alt for å unngå det. Og med høygalendinger herser jo med Sidde Sande at de ikke hadde styr på økonomien sin, og nå mobber de tilbake. Ja, selvfølgelig gjør de det, men vi skal nå jagge meg ikke ned i den Obos-ligaen. Kjære venner, folkens, altså vi kan ikke ta ned en tur og ned. Vi må ikke snakke at tänka tanken en gång. Hvis det går galt økonomisk så blir du satt ned i Post-Nord-ligan, det som var denne sesongen. Det hadde jo vært fullstendig krise. Ja, men nå ser vi jo opp etter medaljer, og så kanskje begynner å konsolidere stillinger og ned, og gjerne må ta et steg ned i Obos, for det er ingen garanti for at du kommer opp der på neste 5 år. Og det er jo interessant at du sier, Tore, for FK Haugesund har budgetert med 8. plass, så gir drøyt 9 millioner kroner i premiepenger. En 4. plass gir snøyt 12 millioner, en 3. plass snøyt 17 millioner, og en 2. plass drøyt 20 millioner. Det mest realistiske er kanskje 4. plassen, 12 millioner. Det er tross alt 3 millioner mer enn det de hadde budgetert med. Ja da, det er jo klart det. Men dette her, det fokuset på dette her er livsfarlig. Ja. Livsfarlig for prestasjons... Ja, det er jo gambling det. Ja, men altså, det blir en sånn prestasjonsgruppe. Hvis prestasjonsgruppen begynner å se på disse tallene her, så blir det bare galt. Ja, de må ikke se på det. Nei, men styret kan drømme om det. De kan drømme om det, men det er klart at media elsker jo også å se på dette her, for dette er ikke noe quick fix. Det skal spilles 4-5 kamper til, og det er klart at må vi ta opptellingen når det er ferdig, så får man se hva gevinst det gir. Det viser jo hva risk i business fotball er. Ja, dette er underholdningsbusiness. Det er jo det det er. Altså, dette er business. Det er ikke som å drive den tradisjonelle idrettsklubben som man gjorde tidligere. Dette er business. Det er på et helt annet nivå. Det er toppidrett. Det er kun resultater som teller. Og det er klart det er resultaten som skaper inntekter. Det ser vi jo her. Det skaper inntekter direkte gjennom medieavtaler. Det skaper gode samarbeidsavtaler med eksterne aktører som gjør at det er lettere å drive klubb. Sant? Nå har vi hatt en sånn grå periode hvor vi egentlig ikke har skapt så veldig mye. I en periode hvor næringslivet også i Haugesund har gått dårlig. Det betyr også at det har vært mye vanskeligere å dra inn penger for noe som egentlig har vært litt, kanskje resultatmessig litt grått. Nå har man kanskje muligheter foran neste år å se at FK Haugesund i den formen den har i dag, med den optimisme og den kanskje identiteten FK Haugesund skaper for regionen og for Haugesund spesielt, så er det med på å være merkevarebygge for eksterne aktører som kanskje har et litt større økonomiske muskler til å gå inn igjen til neste år. Så her er det jo bare å henge seg på og skjønne hvor viktig egentlig FK Haugesund er som merkevare. Ja. Du nevnte forresten talentutvikling her. Dette med disse her premiepengene så øker med flere millioner for hver eneste plassering. Det må virke enormt mot alt som heter talentutvikling. Du våger ikke hive inn på unge spillere da. Da topper du det hele høsten og samme hvor du er på tabellen. Er det klart at hovedtreneren er jo den viktigaste talentutviklare i en klubb, men du har ju alltid det presset på dig, sant, med resultat och så det vill ju vara vanskligt, men med såg sist gång som jag sa så var med Christian behöver in av 16 Jon så var behöver in och det är ju säkert eller det är lite sannolikt att alla de hade blivit elitseriespelare hade inte det skett i FKH den gången, sant, så det är ju bara negativa verkningar av såna knäckar heller. Nej. Avslutningsvis her så nevner vi at Avaldsnes og Sandviken, da snakker vi damer, spilte uavgjort 0-0 i går. Det betyr at Avaldsnes ligger 6 poeng over nedrykksstreken hvor Lyn ligger. 2 runder før slutt, så, og Lyn har dårligere målforskjell, så det skal ganske mye til at Avaldsnes rykker ned når tabellen ser sånn ut. Egersund Vard 1-1, hadde jo ingenting å si for Vard, men tafatt av Egersund, så ikke klarer den på himmelbane, og da skal de få slite med å rykke opp i Obos-ligaen. Det som er gledelig til, det er jo at Roy Miljeteig sikkert teller på knappene om han skal bli spillende assistent i Vard. Ja, det hadde jo vært fantastisk at jeg hadde hentet Roy tilbake. Han er jo han blir jo en superspiller i 3. divisjon der. Så det, hvis du har fått han og ressursen han og gjerne nettverket han har også, så kan det være gull for Vard, altså. Ja,
Ellers det jeg har fått innspill på når det gjelder Vard, det at det fort kan bli Steinar Lein og Geir Egil Høvring som går inn som trenere der. Har du hørt noe lignende du Tormod, eller? Nei, jeg helt ukjent med hva de holder på med nå, så det vet jeg ingenting om. Du har ikke fått telefonen selv? Ikke fått noen telefon fra Vard nå, det har jeg ikke. Skal vi se, det var en ting til jeg tenkte på. Mens du tenker, kan jeg si noe nå? Ja. Det foregår noe som har litt andre dimensjoner utenfor dørene våre nå. Det er innsamlingsaksjonen. Enda viktigere. Ja, kirkebymisjonen. For nå sitter vi og snakker om, på et nivå, og penger på et helt annet nivå, og det er egentlig litt underordnet den fantastiske innsamlingsaksjonen som foregår nå ute. Nå er den i ferd med å avsluttes, men jeg vet at det foreligger auksjoner på auksjon.no. som gjør at folk fortsatt kan legge en bud på, ungdomskorpset, konsertene det er fordrekord, det er være maskott her på, en FK Haugesund-kamp, og mannskoret ved Brann, tror jeg. Så jeg oppfordrer jo folk fortsatt å gi og gå inn der og bidra der, for det er tross alt også et viktig bit, mye viktigere enn egentlig det vi snakker om, for det, i den store sammenhengen så er det vi snakker om bagateller, selv om vi som har lidenskap for det, føler veldig sterkt for det. Men det er viktig for oss at vi kan skape et varmere samfunn der ute. Så det er klart, og du kan jo helt sikkert gi på VIPs og all slags greier etter denne dagen her også, men av alle uviktige ting i livet så vet du at... Fotballen er viktig. Definitivt. Så skjønt det, ser du. Tore, turen går til Leeds til helga. Ja. På fredag så reiser vi 26 mann herfra med reiseleder i Sanger i spissen, så det blir det beste helga jeg har i året. Det, altså, det er suta løst, og det er bare kos og 25 mann og en dame, og det er Eva Sternhoff. Hun får være med. Men det har jeg kjent Tore i hele mitt liv, og dette Leeds, dette elskforhold til Leeds har jeg aldri forstått. For de har jo aldri opplevd suksess. Ja, men... I min tid har du jo aldri opplevd suksess, og det er beundringsverdig det du holder på med. Jeg skjønner det ikke. Vi var litt på 90-tallet og litt på 2000-tallet her, og så har det vel gått ned, men nå ligger vi oppe i tredje plass, som er nå ligger vi oppe i oppbruksstadiet. Nå snakker vi. Ja, god trener. Jeg har Bielsa nylig, så det, nei, det er fantastisk. Vi skal møte Nottingham, og det blir bare... Det blir fantastisk. Vi slo jo Huddersfield i går. Ja. Flott. Ok, jeg tror vi sier takk for oss. Vi er meget fornøyde med dagens 2-0-seier fra FK Haugesund. Neste kamp er altså borte mot Sarpsborg på søndag som kommer. Neste Hima-kamp er Hima mot Ranheim. Og fotballmessig på TV Haugeland og hnytt.no så er vi på plass igjen i morgen i fotball direkte til den livsviktige toppkampen i 4. divisjon mellom Åkra og FKH 2. Sendingen starter 6:30. Men her og nå sier vi takk for i kveld. FKH Direkte presenteres av Masterforhandleren Nils Sørhaug AS, Sagabygg og Sandvoll og Velde Supply.